Følsomhet blir iblant feilaktig forvekslet med toleranseverdi. Produksjonstoleranse summen av alle mulige mindre og ørsmå feil under produksjon. Toleranse derfor motsetningen til følsomhet. For å oppnå høyest mulig presisjon har Hultafors' beste vater blokklibeller. Hultafors' blokklibeller har en markert indre kontur og symmetriske rundt både X- og Y-aksen. Toleransen til alle libeller som blir brukt blir beregnet for både standardposisjon og omvendt posisjon. Dette gir nøyaktig måling, både når man måler oppå en overflate og fra undersiden. Husk, når du måler fra undersiden, må du ikke holde vateret i vanlig posisjon. Du skal i stedet snu det opp ned og måle med bunnen opp. Siden det denne overflaten libellene kalibreres mot. Hos Hultafors blir alle vater grundig sjekket før de forlater fabrikken. For å garantere presisjonen på våre vater, vår produksjon sertifisert i henhold til ISO 9001.